Når du har logget inn i systemet, kommer du direkte til listen over møter. Her vil du se Idrettstinget som valg. Du vil komme til sakslisten for møtet ved å trykke på Idrettstinget. Du vil nå se sakslisten til Idrettstinget. Merk at denne fortsatt er under arbeid. Det betyr at denne listen kan endre seg eller være gruppert annerledes når systemet går i produksjon. Når du trykker på en sak i sakslisten, vil du se de aktuelle elementene knyttet til en sak. Dette kan være dokumenter, talelister eller voteringer. I dette eksempelet er saken kun dokumenter. Vi skal se nærmere på talelister og voteringer i en egen video. Når du trykker på et dokument, vil du få en visning av dokumentet i arbeidsruten til venstre. Du kan scrolle nedover for å lese hele teksten. For å lukke et dokument, trykker du på krysset øverst til høyre. Merk at det er to typer dokumenter. Word-dokumenter der man kan legge inn endringer og notater, og PDF-dokumenter der man ikke kan gjøre endringer. PDF-dokumenter åpner seg en egen fane i nettleseren. For å lukke et PDF-dokument, lukker man fanen i nettleseren.